på Estes så er det rimelig luftig om helgen. Tobias står klar på toppen av sånn der brett bakke. Og ja, vi får snakke selv, Tobias. Hva er det du skal gjøre nå? Jeg skal gjøre en backside 180. Hva sa du? Jeg skal gjøre en backside 180 med en grab. Og det betyr? En halv rotasjon og bare ta tak i brettet et eller annet sted. Det vet jeg ikke helt før jeg kommer ned, tror jeg. Ok. Det så ut det gikk bra, det. Hva er det du skal nå da, Martin? Jeg prøver en frontside 360. Sa du det? Frontside 360. Hva det betyr? Da snurrer du en hel gang rundt. Er det farlig, eller? Nei. Ikke farlig. Da var det Martin nummer to sin tur, da. Prøv ikke høgling av kamera her. Hæ? Prøv ikke høgling av kamera her. Nei, liksom. Her er det du skal gjøre for noe med de dia der, holdt jeg på å si. Jeg vet ikke. Prøve en 360, tenker jeg. Ok. Jeg er ikke sikkert jeg er klarer det. Hæ? Jeg er ikke sikkert jeg er klarer det, sier jeg. Men jeg kan gjøre et forsøk. Ok. Så bra ut det.